I 1966 finner du samme bil på første, andre og tredje plass I Le Mans. Ford GT40 heter den. Og den følger opp med å vinne Le Mans også de neste tre årene. 40 år etter at Ford GT ble født, vekkes den til liv igjen. Råere enn noen gang før. Ford GT en av de aller heftigste sportsbilene noen gang produsert. Slik ser den ut. Og sånn ser den ut. Joy Green. Da nye Ford GT gikk I produksjon var det kun snakk om et veldig lite begrenset opplag. Europa for eksempel skulle ikke få mer enn 101 biler. Dette resulterte I en særdeles eksklusiv venteliste, hvor potensielle kunder sto og bøy over hverandre for å sikre seg et eksemplar. Nå viste det seg at Ford hadde ljuga oss, og takk for det. 4038 biler hadde totalt forlatt samlebåndet da produksjonen opphørte I september 2006. Denne bilen tilhører en superautofil, supersnill Oslo-mann. Stikkord på Ford GT luft. Luft med to enorme vifter. Luft, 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 luft og enda mer luft. Denne bilen trenger å puste, spesielt når du passerer 300 km I timen. Denne bilen ikke bare sorterer blant råeste Lamborghini, Ferrari og Porsche. Den har også gjentatte ganger banka disse konkurrentene I sammenligningstester. Det ikke så verst en amerikansk Ford, Tommy. Nei, dette en regnspikka sportsbil, så dette imponerende bra. Det oser jo av gammel historikk og tradisjoner, da. Ja, de utviklet denne bilen på en tid, da. Ford hadde forferdelig dårlig råd, til og med. Men de tenkte at nei, skal vi gjøre det, så skal vi gjøre det ordentlig, og vi skal gjøre det med den største motorsportbilegenden vi noen gang har. Ford har jo andre sportsbil I standen sin, og som Mustangen spesielt. Men det rimelig mye ingeniørarbeid og teknologi som skiller denne her fra Mustangen. Ja, Mustangen vel en mer sports- eller gatereser, kan du si. Dette her en regnspikka sportsbil som egnet for å kjøre på bane. Så her det liksom bygd for at det skal være optimalt, da, med riktig materialvalg og riktig vektfordeling, motor bak, karbonfiber, aluminium, altså lettvektsmaterialer hele veien. Så dette en optimal sportsbil. Vi flekker rett opp I 200 km I timen på langstrekket. Vi har altså en V8-ers motor på 5,4 liter med kompressor. Vi har 550 hester, 0-100 på 3,8 sekunder og en toppfart på over 300 km I timen. Hvordan opplever du kjøreegenskapene, Tommy? Veldig bra. Veldig på mange måter riktig bygd. Han ikke så ekstrem som det med en del andre biler her. Så han gir en veldig fin kombinasjon av komfort og bra sportslig preg. Og alt veldig direkte og mekanisk. Så det veldig nære en optimal sportsbil. Utrolig tøft det også med Le Mans-stripen over hele bilen for å forsterke slektskapet til Ur GT40. Og så har den, vil jeg påstå, en av verdens tøffeste bildører. Og ta med seg halve taket! Den livsfarlig da, for de som høye. For da blir døra som en giljotin, men ikke for meg. Sjekk det interiøret. Har du sett noe tøffere? Ja, det ikke sikkert. Til og med setet har lufting til rumpestumpen til både passasjer og sjåfør. Hele bilen gjennomført I hyperlette materialer. Men så den trukket med skinn etterpå for å gi denne eksklusive, gode, myke atmosfæren. 7 runde instrumenter som viser alle målometerne. Du har stående vippebrytere for alltid fra nødblinken til lysene. Hele midtkonsolen I aluminium, men så har de lagt inn sånne superkomfortelementer som et stort klimaanlegg. Du har muligheten til å slå av airbaggen på passasjer, så du kan kjøre med barnesete. Og så har du et svært integrert stereoanlegg med en enorm basshøyttaler, som en sånn rakettfallos mellom passasjer og sjåfør. Det tøft! We catch in a brim. When the river's on, we jump off the bridge. When we get home, we play some deep. When the free go, we go to river and swim. When we go fishing, we catch in a brim. When the river's on, we jump off the bridge. When we get home, we play some deep. Kjenner du det der, da? Altså, en fantastisk motor med kompressor. Fra, drar perfekt fra 3 og
totalt opp til 6,5 tusen omdreninger. Enormt skyv. På en sånn solfylt dag her på Rudskogen, og med en sånn bil, så kan det vel lukte gode rundetider. Har du noen stalltips? Nei, vi bare prøver å gjøre det beste. Jeg vil tippe han havner et sted kanskje mellom rekorden vår med Dodge Viper på 1.05 og BMW 5 på 1.08 et sted. Si fra når du klar. 3, 2, kjør! Plasserer seg på samme tid som Dodge Viper. To stykker deler nå rekorden vår på Rudskogen. Det er litt bedre forventet. Sånn i forhold til kjøreopplevelsen, så føles den litt mer motorsvak den her, men den er desto lettere og litt mer lettkjørt enn det Viperen var, så det er vel et lite kompromis der, tenker jeg. Fords Muskel Mustang GT Shelby koster ca. 1,5 millioner ferdig registrert i Norge. Ønsker du deg en Ford GT, må du legge på ytterligere 1 million, og da snakker vi faktisk om en litt brukt bil. Mye, ja, men Ford GT er så langt mer enn en bil. Dette er et motorisert design-ikon, et kunstverk som for all fremtid kommer til å være super ettertraktet. Og tenk deg kunne ha det så moro med et kunstverk! Om du ikke tror meg, for et strøkent eksemplar av den gamle Ford GT40 må du ut med ca. 4 millioner kroner. Da vil jeg få takke for nok en fin dag på jobb, og håper også du har fått noen bilder å ta med deg inn i nattens drømmeland. Der hvor alt er gratis. Tommy og jeg, vi tar noen runder til, gjør vi ikke da?